vegna tei avvarande, skal jeg bjóða öllum hjertelig velkommen til gjerraferina tja Hatle Hjelm. Tikkun som er i her og i Ebenezer, og tikkun som fylgja vi av neten. Hesa løtena færa vi da minnast han og sier honom farvel. Nu synger vi mer sagt om ein sted.
Man tvärkurtur sucha skala in der. Så vägur som av folk ai oxast kan. Men ta sucha stæge og dørte støye fram. Og den skjer at sucha Jesus vis. Og den skjer at sucha Jesus til. Og Golgata tu døye bire meg. Og adlar over her, jeg gleder skal ut her. Og den skjer at sucha Jesus til. När långt sucha perloporträtt, gutturnar av god. När långt stil mot nutja, vägra heim. Till lusens trä och onna, så rennur klar och rein. Men frälsaren enskild, sucha fisk. Och den skjer att sucha Jesus till. Och Golgata tu døye bire meg. Og adlar over her, jeg gleder skal ut her. For den skjer at sucha Jesus til. Långt stil til kæro, som boja oppi her. Mitt minnast deg at tøy av foldun vær. Långt just heim til tarra, som får og undan mer. Men frälsaren enskild, sucha fisk. Synger vi där uppe. Och den skjer att sucha Jesus till. Och Golgata tu døye bire meg. Och adlar over her, jeg gleder skal ut her. Og den skjer at sucha Jesus til. Takk for det. Og han har vært syndet i gang, så var og et familie. Lekja løtna framfor Herren. Gode fær okkara. Som er samla i saman her i det. Så be okker tøyna nøy. Be tøyna nærvær og tøyna sykning, Herre. Som er kjenna hetta. Som er så fægen vil det slopp i omtan i gestur som kommer av godt okra. Da deien kommer inn, men hva det ikke godt å vite. Som det sunnje hetta, hva det bojar taimon i elskar til. Takk for Hadler. Takk for hva han vær, og takk for hva han måtte. Og personlig takk til honom for hva han vær for meg. Gode fæger,
Signis av løte til dere, signa Solova, som vi mist. Beværande og styrkande og signa fram til henne, Herre, og døtrene bare Bente, Barbare og Gori. Ja, du vil komme til meg ned og leie og signa til og syskene tja. Hadle som her i dag, og familiene annars, legg alt i hendur tøynar og løtene framme og be og nage og signing tøyna for i ødlen som må takke til og Jesu navn. Amen.
Jeg får lese fire ved å lese 2 vers, som har vidtja med seg det her, i samband med Hattler og Gjerarfyrne det. Og ta leser vi i Jeremias profete, til versene 6 og 8. Signavur han mevur, og lytra Herran, og som gjør Herran til alutsutt. Han skal være lykur treie, og planta ved vatn, og tøtjer ut røtersøyna ved løk, som ikkje øttast ta i hiten kjemur, men alltid ber grøn blø, som ikkje syrkjer i torren aron, og ikkje gjør opp het a bera avvøkst. Hette det som rundt meg i hoa, i samband med dagen og det og hesa løt. Og jeg husker at hadde vi et spørst Hattler, så hei han kanskje ikke vært så avhør og at dentren var lagt oss nek og han, men heldig til å være et hjertemål til hånd. Det er for at Øystein gjør, men det hans gjerrafer, så vi kan si at han slipper ikke helt undan. Jeg vil si noe om han og korsene, så det jo så stort at også om et liv som ferdig. Hattler var en frialig maur, alidsmaur, trofastor og mildur av sinnalei, smøylandig og frintlig at hitta. Og jeg halte vi kunne velja si at han var en av dem og styrtlo i landet. Hetta mest ikke til at han ikke var latter at tåsa vi, eller i hoa tåsa, når vi først var med. Han gjør det bare, og ikke bors ur seg selv. Hattler var soringur, attavur vaje, fattur 19. september i 35. Foreldrene var Ebbe og Hanna, og i Berger og flott heim. Og Hattler var han naste i syskjenaflasjene. Torvald var eldst, så Hattler, og så gjerne systrene Astrid og Ei. Som 16 år gammal, flott i Hattler til Havnar, genga i studentaskola. Og jeg har jo hva sida lukkotøy fri han. Så det var også her at han hitte en havnadamo, og jeg selva, og jeg gjør det kona hans her. Hattler og selva hittest i 1924, og selva visste fra sommerstund at dette var med over, og hun var alle i tøyma. Hva hender med over? Han viser med over Jesen Heime, han sier så løs at han skilte ikke, eller fæta ikke, la i manses til en unge kvinne. Jeg har sier at da Jesen ikke bjøver til, så gjør vi til heller ikke. Men dette livshendingar som dyrabærer og dyrgriper. Hattler og selva giftost i 8 fors, og fingot hei først i 9 fors, 2 borane Barbara og Bønto, og så i 52 Gori. Tjonabandet og kærleken tikkara middelen gjørdes karmeren om heimtikkara. Hetta var til fjolka røyre, familjen, og i hei så stauran tøtning for Hattler. Og vi var beste omstøver 4 tikkum, og gentertikkara er vekst oppboi og mennast og blåma. Etter låtjepregg i studentaskolan arbeidde Hattler til Tryggingarfellan og forsøgene at arbeide av kondata som det ta, og i dalten i havn, som forrider. Og det var øyne her i havn at tid sette dere bygg og bygde dere hus. Hattler han hei ho til telteheimen, hei gaver her og tala velfyr. Og hette han tog, ta telteheimen slutter sine batnaskekvar og kommer inn og i virkir og høy. Myrskutsk drev av luftena og i fyrjon og i kreppoærnen og i 90-årene og rakt og mengan harst. Hetta hei vissar at hit og i 94 flott og nyer til Hirschals. Og arbeidde Hattler og fiskasølni her, og så gjerne handskolan under Gjøring, og i 17. var nevnt EOC Syd, som IT-mæver til teldetakninger.
17. la løyen atter til ferja, og begynte Hallur at arbeide av elektron i 2008. Og dette gjør han til oktober i 2012, ta løyen var atter til Hirschals. Og før han ta et arbeid i Røya Røynon rått, som han gjør det så gjerne. Hallur var ikke bare køner i telt og heimen. Han dotte så mengt anna. Han sa nærlagtene og arbeidshjemme var firmynderligt. Som døme leser han datalogi og tøyerskøynen, han arbeidet av elektron. Hetta gjør han med han arbeidet i sin krevjende omkvarve. Her har alltid vært omidjagere, tøyen og knappere leie, alt arbeidet hei skumt, og så var han familiemøver øysene. Og sjálvan hei hetta ikke var møvlet, hei hadde ikke 8 han stål, og han 8 fra tikkene, gå tid, ur heimesøyne. Sjálvor hei ikke møvlet på hetta ta. Jeg hitti Hallur av fyrsta sinne ta i 46, byrja jeg å kontakta i Klaksvik. Vi kom ikke kjennast ta, som nu 17. Vi tar at Hallur arbeidde av daltene i Havn. Men erfer vil hittost, ta var ta Hallur byrja jeg av elektron i 2008. Jeg hei ta arbeid her enn tog, og kom vi ta ikke best at kjennast, men gjør det dette til et vinnarlig fire løyve. Jeg har ikke til at tøymon, døvon og løton har vi arbeidet sammen, tvåsa sammen, vidtgjørt og alle søyre tilværende, eisen til djupa, her til jeg må vikenga stå og grinna vi kvart, og til kjemtelige og daglige. Og dette får fram, alle deier og tøyre døgnene som nå arbeider og høve leie seg, om det er i Fyrjon, etla nirri av skøy, etla som 17 nå nirri av vidja. Alltid være hoa lett og godt å være sammen med honom, og øysene sammen med tikkum. Øysene kom vi til jøkken nekrar av som livsrøynt og sammen til at det kom til strongt og ymest anna, kanskje at jeg øysene knutti okkur sammen av sånn hatt. Og jeg kjente etter at jeg kom til alltid tåsa vi Hallur om alt. Og i dag er jeg med til å takksamme for at det fall mer lot, at jeg skulle få at jeg gav å komme kjenne Hallur og oppleve han som han var. Og en sanner dårgripper i munnen løyve. Hallur var en mævor og en pape, sammen med Øtlundtøy og han var for teg, og vi kom av løy hans her. Alltid til røyer at hjelpe, og det var helt eise, og en av hans her særstøk og nøygav. Kærlighet hans her til tikkum, leide mest til ta og du var sammen med henne. Det var ur hjertedøypen, vi verste og gjeron, vi kan si ikke snakk høyvastak, det var naturliggjør eller inngrekken pastor av livet hans her. Og det var så hovedlig å høre tikkum greia fra hvordan han var hjemme, hvordan tid opplevde han. Mittel anna hvordan han som pape var sera nærværende, og hetta høyast nekvar av skronne, og vi kan si at det arbeidet som han heier, og sin kravde nekvar av hon. Pappa sværer alltid i telefonene, ta til ringte. Han er alltid tøy til tikk. Han dodde av lusta. Så leis at ta til ringte om akkurat, sier han kanskje ikke som nekv, men han lusta i tikkum, og gjør han hetta. Så tilfunnet et havtøy sjálvar. Han ansar vel etter tikkum, som yngre minnes til hvordan han ville at de skulle ringe til pappa at de skulle heim. Anket var det sant, men klokka var 5, og pappa skulle arbeids klokkan 8, så var det ingen trobeløy. Han kom etter tikkum, og kallte tikkum heim. Og alt var han til røyer at hjelpa tikkum, vi oppgaven, rattlestre, og til praktiska, og i tarvor var også. Øysene nevnte tid hvordan pappa var hans hjemme, alle stedene. Mildor, og ikke bare papi okkara, men beste viner okkara, øysene. Og øysene nevnte tid at han måtte ha et øyelig tål. 4 konefolk i husen, og han ansamatler med.
Men det sier han ofta, og øsne nå, at han var så glad om at han finner jenter, og at alle var her han. Øsne gleddes handler at få en versjon, og i familiene ta Kenneth og Banta Giftost og i Nøyja. Og i oktober måned i fjør brattest løvtikkere. 28. oktober var stedfest at Hattler var sjukur av krabba. Hattler var settur og vittjer til nyttårs, men som fraløy var stedfest at vittjer og laknalig hjelp ikke var nå mykje i hesson før og megna i abæsa sjukene. Hattler hei av holdt ungen Aron sett sitt alit av Herren Jesus Kristus og var kommet til personlige trygg av frelsere. Og etter samme har vi selv vittna om at hun sommerløst og holdt ungen Aron sett sitt personlige alit av Herren Jesus Kristus. Og etter har vært tikkere løs grunderlig og til det bygd av, bare heimtikkere og at han førning til det har givet døtre om tikkere. Hetta meste alt hattløsa liv, og ikke minst nå, og det gjør det skrøtt, at tøyen er flyttet heim til Herren, var i hånden. Hattler mynte okken av, at Herren fer ikke skøyver. Herren gjør ikke mistøk. Det meste ikke til at det ikke er torrførst, og jeg vil skilja så vel det som hender. Men Hattler sier at Herren var et best. Og Hattler var takksammer, søk noen hesa tog. Minnestan sier vi med, det var nere vidtja i han, at jeg hetta til, så var det et godt liv. Og hetta takksammer som Hattler heier, ta mest og øysen til som var han i samband med seg sjukralev, av sjukhusen og noe annet. Han takkar i fyr. Takk fyr. Og til hese sambandet er at hese versene ur Jeremias profeti har vært under meg i hoa. Dette er siknaver ta med vår og vi lytra Herran og som er Herran til alle sutt. Og han vil samanbåren vi sier myndene av en treje som er plantet ved vatten og tøtjer røter sønner ut ved løk så tar jeg så hiten kommer og torra tøyer så heldet jeg av fram å bære hese grønne bløyene. Og det var også godt å høre tikkene greia fra hvordan Hattler vært han og trøsta i tikkene. Sier vi tikkene, som verset også er av sanglænen, at øttestikk etter Herren har givet sitt lyfte å være vi oss. Søkken alt. Og som det tog til, som ikke annet gjør det til søgnet 2 måneder, enn av 4 røyke okken til det som nå får hente, og togene 18. Han sier sånn godt vi okken. Tungt at han får, men omkurs vekna har dette gjørst det lattere. Og takk som jeg tykkere øysene for seg tog, som til fink og sammen, og en 4-røykingar tog til det som får et hente. Gjerstamalet og i Hattler heie var hetta suttjas vid atter. Han yngste at vi skulle suttjast atter. Og om vi hadde stått innan gulvet til honom nå omkring dagene satt høy, og vi ikke Hattler, så hei han kanskje sagt, ja, nå er tøyen til mer kommen for å ha hjem til Herren. Men hvordan er støvann kjatt her? Suttjas vid atter. Hva er det svær okkar av være? God sier såløyos og i året søyna. På en måned var det ikke til dult, ta jeg var skaptor og i landet, virkaver og i gjerra djupen. Som foster sjå eget tøyne med, og i bøgtøyne stå og tar alle oppskriveir, dejaner og i avsette våre, bare nekere tøymen enn var kommet. Hetta leser vi i Salma 193, 15 og 16. Han vet alt om det. Han vet alt om meg, om okk. Til ånden inni her, etla nekar som høyre etla ser, og gjør undan til sin hetta. Han vet fullkomlig alt om okk. Hva du hugsa om det?
Isaias profeter talar i kapitel 3 om en person. Hentan som rann opp for Asjan Herrans, som var ikke planta. Han var ikke favor, han sa ikke så ut, at vi kunne ha takket til hans herre. Det vil si at det var ikke utvarstes, som var gripant. Og som han greier fra som lojende personene, og i fyrtjøkken alt dette, leser vi et menn, og i brottelig gjørst vi kommande for okken personlige, øyne og kvann. Og til det 5. vers i Isaias 3. Men han var sartor for brott okkara, såravor for miskjer okkara. Straffen var løgt av han, så vi skulle ha fri, og vi saron hansara vi grøtt. Hvert det profeteren her talar om, og kvann? Hvert profeteren talar om en alvarslig trobeløyde tja mer og tja terja, tja okken ötlun samla, ja ötlun menneskjene. Og en støva videre ui, og som tøyles hast ha vi hitja utan okk. Kvi høyra vi krutsk, nei, sorg, ønskap, kuvan og lovbrott. Vi skilja og suttja at dette en trobeløyde vi menneskjene sjálv. Og vi leser også skriftene at opprunaliga var det ikke så. Men det trobeløyde som ui okkur menneskje, til heian det kjemur, og kvann talar profeten om, og en særstakan person, og i avtekker seg refsingsna fyrir hetta. Hendingen her vil profetera om det 600 år, og han tar fyrir fram. Og hendingen i øron profetion, og i smalloton profetera om 1000 år, åren hon fyrir fram. Og i Salma 22 mittel anna. Og hatteren som tar for fram alls ikke en avkjent, vet noen 100 år enn det, enn ta. Så vi suttja at her talan om en mått og en myndeløyga, og gjør utanfor okkara heim og allheim og alt vi kjenner. Hetta god sjálvur som talar, som åpenberar seg jøkken årsøyt og prekvar hver han Tun djupaste og kanskje langt og spurningar, tun løytan etter verilære, djupare glede, etter verilære djupon frie, etter kvila, atterlige og avunleikans ur sal tune. Vi vil lese hette at han har skapt okken så, han har gjort okken så, at evne har han lagt og i hjertet okkara. Profetien om henta personen gikk ut til fullnar av Golgata. Ta Jesus Kristus, sonur Guds, var krossfester her, dømtur til deia, høyast, ausikker. Kvui? Jo, Guds sier okken hette. I Johannes 3,16, at hui så elskar i god heimen. Det te og me, okken ødel. At han gav sånsøyn hin øynbarna, fyrir at hvert han, to, eller øyne hver, og i trøyre han, skal ikkje fortapast og gjøre stavur vi avgjør bortover fra god. Men heva evigt liv. Og verset 18 leser vi såleis, ikkje sende god sånsen i heimen, for han skal døme heimen, men for heimen skal være frelstor vi hånd. Talan og frelse og bjarging at høye livshøttande vant i affær. Det støva okkara, åttan han. God vet alt om det, fra tøyne fyrsta degi, ja, enta i mauerløyve vet han alt om det. God prekvaja, som kærløyga til tøyn, vi har sendt sånsøyn, Herren Jesus Kristus, og gav løysøyt fyre til. Vi leser at andre kan elska hakre enn at han gjever løysøyt fyre en annan. Hva skal jeg gjøre? Hva skal du gjøre? Hva gjør vi til onker djever oknene gav til best for møvelager? Anten takker vi til møtegavene og takker fyrir henne, eller takker ikke møtegavene og vreker henne. I Apostlasønne 16:30 spyr ein hugsi man annars velvaksen og hermavri velfyre. Men her spyr ein neistator sjølvante romverskur fengavur. Hva skal jeg gjøre for at jeg kan være frelstor? Og tar svære av trygg
av Herre Jesus Kristus og skalt du være frelster. Og en krossfester rånsmauer, dømder av røtten til deia, sambarst hon i sjálvun, sier vi Jesus av krossen om, Herre minst til moin, ta til kjemur og i rujtjutøyna. Han, Jesus, sverre i honom, sannelig sier til her, og i det skal det være vimmar og i paradis. At det var imiskar bøner, imisk kall av Herren Jesus. Så ikke hokse om hvordan fullkommet det Han høyr. Hetta sværa i høvdingi lufsins og i brei deians veldi og gjør det til at antjes. Hetta løyv i alt? Nei, sannelig. Jesus sier vi Marsta, jeg sier vi henne og Johannes 11:25, jeg i opprøsningen og løyve, han og tror av meg skal leva han så dør. Så gjørs vi atter. Hattler færen heim og i dårdene. Altså vi da sunnkje så vekkårst og har sunnkje fyrir okkur. Og i lufsens land, her som Herren Jesus Og tid, han sa kære, slupp at oppleva seg veldig brøytingsna i forfram, og i så løte og hattler flott i heim. Det var så tydelig at dette jøriske hus hans er lika med, nu var tømt. Han var flott i heim, og i dårdene. Han var færd. Men han her, og til skulle suttjast atter, saman vi ötland heim og skæren av menneskjon, og jeg har sett sitt avlitt av frelseren Jesus Kristus. Så Herren sikne tikkon og styrke tikkon, og Herren sikne minne om hattler og alt det som vil øya etter han. Amen.
åren vid bia saman, så skal jeg lese ett vers som stender i første brev i Johannes her, kapittel 5 og vers 13. Hetta har vi skriva til tikkara, fyrir at de skulle vita at tid hava av et liv, tid og i tryggva av navn Guds sonar. Vi skulle bia sammen. Fægir, takk fyrir at vi til Jesu navn kunne bia tøyna trøst og hjelp i det. Takk fyrir ta fyrirmynd som hattler vær fyrir syne, som maver, pape, verpape, badje, arbeidsfelaie og viner. Fægir, takk fyrir at hattler kunne sia jeg har finnst av et liv, tog jeg tryggvi av navn Guds sonar. Takk fyrir at hattler kvuldi i Jesum, nu han merste at hetta liv kjøtt veldig gjort. Så visste han at to hei gjørst en bostad klaran til hansara heima i himmelen. Takk fyrir at hesa vissu og henta tryggleikan kunne vi alle få vi at tryggva til og ta til hovedgjørst fyrir okk. Fægir, og i det vil jeg særlig bia til Herre, om å styrkja Solve, Barbaro, Bento, Gori og alt Herre, og i sorg og saknet Herre. Lat deg kjenne at du kjat heim, bæg i det og i døvene som kommer. Vi letter oss igjen i åkne ødel, som jeg var vi til gjerraferden i det, og i tøyner gode hender, og i Jesus har navnet. Amen. Jeg skal vekna til avvarande, takka til kun ødlom, som har vært vidt til gjerraferden i det, og som har gjort til av imenska nått. Og ødler er hjertelige velkomne i erve, som er her i Ebenezer. Om onker som ikke fer ut i kyrkjegæren, etter, så tid velkommen å fære beinleis og i erve som i sjælen under rundt. Og så et innskje fra de nærmeste. De innskje at de har en stilla løte for seg sjølvan ut i grøvene etter gjerraferden. De innskje at jeg vet helse opp at de tar vi komme og i erve. Takk for.